Mitt navn Roger Brown. Jeg 1,68. Du trenger ikke psykolog for å forstå at det må kompenseres. Huset mitt, for eksempel. Takst. 30 millioner. Jeg liker det ikke. Hvor mye vil du si at ditt renommé som leder av Vertlander? Hva mener du? Det verket jeg har laget av Julian Opi har vært rundt en kvart million. Eier du noen kunstverk I den prisklassen? Ja, faktisk. Et litografi av Munch. En toppleder skal være eksklusiv. Han skal headhuntes. Ikke komme ferdig skutt og partert. La meg bygge ditt renommé, så skal jeg love deg en stilling som femdobler lønnen din. Men hvordan? Svaret begynner på R. Renommé. I Klas Greve sin leilighet I Oscarsgata. Hvor mye tror du det verdt? Flere titals millioner. Vi to, vi skal begynne å tenke på fremtiden. Hvorfor jeg her?